festival, det er det gøy, det er det gøy, vet du. Er det det? Ja. Yes, og kommer du føle på en sånn duettskam hvis du ikke klarer å identifisere din duettpartner? Det er et bra ord, ja. Duettskam. Det skal vi gjøre, ja. Jeg kommer til å få en god person duettskam, faktisk. Ja. Jeg forventer å finne ut av hvem det er. Ganske, ganske fort. Mm. Du har valgt en veldig fin låt, synes jeg. Dancing on my own av Robyn. Ja, for den låta. Why not? Jeg har ikke noe personlig forhold til deg å grine over dette. Det var helt skokken låt. Det betyr ingenting. Du skal bare finne ut hvem som er dødpartner. Ok, det føler det blir rørende. Det blir veldig rørende. Ja. Men før du skal gå på scenen, Gaute, så skal du få med deg en liten ledetråd. Det første ledetråd til deg, det første hint til deg, jeg gjetter faktisk en gave fra meg oi, oi, oi. Til deg. Skjønner. Det den her plakaten. Oi, se på han. Ja. Helt tilfellig etter deg på han. Men jeg synes det er et hint. Men det ser ikke så galt ut. Hva tenker du om dette hintet? Det er et bilde av meg? Ja. Hvordan alle verden skal det gi noe som helst hint? Nei, men... Okay, det er ikke noe vegg på meg, det er et speil. Vi får se da, når du går opp der. Ja, ok. Du må gjøre deg klar, du. Så kjører vi. Ja, vi kjører vi! Her Gaute Ormåsen og hans hemmelige partner med Dancing on my own. Fordi først så tenkte jeg, oi, den dame hadde ganske mørk, sexy stemme, liksom. Ja. Og så begynte jeg å tenke, nei, dette her er faktisk en mann som egentlig har ganske lys stemme. Ja. Som jeg tror jeg kjenner. Ja, det kan jeg høre. Hvem tror du at det er? Jeg lurer litt på om det her er en kar som jeg så ganske opp til. Sånn tidlig 2000-tallet, 90-tallet, som reiste rundt til verden og var stor popstjerne mens jeg fortsatt kjørte moped rundt i Rundland. Ja. Det er jo flere av dem. Mhm. Hva heter den for noe? Ben Adams. Du tror det Ben Adams? Mhm. Er du helt sikker liksom? Nei, ikke helt. Nei. Det hørtes veldig ut som han. Sånn. Ja. Hva tenker dere, hørte dere noe? Det var jo det. Det var det vi tenkte. Ja. Med en gang? Ja. Ja. Ok, det nesten... Ja, det er litt beskjed, altså. Det kan jo stemmen forandre seg, men... Jeg har en god magefølelse. God magefølelse, ok. Ja. Neste intervju, det er en videohilsen. Hei alle sammen. Jeg er Stian Barsnes Simonsen, og jeg er beæret av å være Gautes andre hint. Takk for meg. Oi. Fortsatt sikker, eller? Nei, det her hintet tar jeg overhovedet ikke. Nei. Det blir spennende å se om Gaute kommer nærmere svaret når vi er tilbake om noen få minutter. Sin nydelige verk. Og hvor Gaute Ormåsen har blitt i gang med sin. Yes. Yes. Og Gaute, du fikk en videohilsen fra Stian Barsnes Simonsen. Stemmer. Hva kan han ha med saken å gjøre? Altså, hintet for min del ble som at jeg har møtt Stian. Han er en ekstremt hyggelig fyr. Så hintet kan være at det er en veldig hyggelig fyr, kan du si det egentlig, eller sant? Det stemmer, det er sikkert. Og du står fortsatt på den
Bryan Adams du synger med? Det hørtes veldig ut som han. Ja. Da får vi se om du tror det etter denne delen av duetten. Ja, veldig spent. Lykke til. Nå har de andre sett hvem det er. Så du på dem når de... Nei, det gjorde jeg faktisk ikke. Gjorde det? Nei, jeg var litt så opptatt av å prøve å se pen ut til kamera. Ikke av pen, har jeg hørt. Så... Hva tenker du nå? Er du fortsatt 100% sikker? Det høres fortsatt ut som han, jeg må si det. Du vet, jeg hørte jo ganske mye på boyband i 90-tallet, ja. Og det var jo en meget fin stemme der som jeg mener å gjenkjenne. Hvordan kjenner du Ben? Nei, Vi har faktisk vært på The Well sammen med den en gang, jeg skal fortelle. Det er ganske gøy, på The Well så er det sånn at man må gå naken rundt av og til, fordi man blir så lei av å ta av seg visse garderober og sånn. Så jeg, Ben har faktisk gått naken rundt på The Well en gang. Dere har vært nakne sammen, sier du, men har dere sunget sammen? Nei, aldri sunget sammen faktisk, så det er jo en stor glede og alltid drømt om å være i et boyband. Så her er jo... Nå tar du for gitt at det er Ben Adams du synger med. Så jeg, som sagt, jeg føler jeg har hørt den stemmen før, altså. Du ble noen fun-facts, eller? Så ser man... Ble fun-facts? Ja. Her kommer to fun-facts, begge etter. En av de er sann, og en av de er usann. Fun-fact nummer en. Din duettpartner hadde tilbud om å bli profesjonell dartspiller som 16-åring. Fun-fact nummer to. Din duettpartner har turnert Europa med barnekor da han var barn. Da tror jeg det er fun fact nummer to. Reist med barnekor. Ja, det høres mest sannsynlig ut. Ja. Men da får vi se om du har rett da. Nå skal veggen snart heves, så vi skal se veldig, veldig. Om duetten skal avsluttes. Ja. Vær så god, Gaute. Jeg tok det første tone. Jeg gjorde
det har hört väldigt mycket på Ben och jag liker det där zigzag smile du har med Ben. How was it to be the secret singer? It was a lot of fun. Gaute claims this is the first time you're singing together. It is. Yeah. Of course you're singing together. I hope it's okay that I told them about our The Will story. I know, I did hear that. I thought that was a secret. Yeah. We went on like a secret date. Not anymore. Yeah. So that's actually our secret. That's our biggest secret. Absolutely. Not the fucking secret anymore. No, now everybody knows that's everyone. Really that's annoying. Yeah, that is annoying. But Gaute, hvordan synes du det var å synge sammen med dem? Du har jo aldri gjort det før, eller? Nei, det var veldig, veldig stort for meg. Jeg har alltid drømt om å synge med en ordentlig stjerne. Mm-hmm. Mm. Så jeg litt starstruck, faktisk. Ja. Kan du si det? I understood that. Yeah. Of course he is. Yes. Yeah. But would you be interested in working more closely with Gaute? I don't think it would ever work. No. Our voices are too beautiful together. The world would just explode. Yeah, I reckon. That's true. Yeah. It must have been, yeah, we must have been very tight, very rock. Rock, yeah. Rock, yeah. That's a bit strange, John. Yeah. If we just come up with the right. Vi får håpe det skjer, da. Yeah. Vi får håpe det skjer. I fremtiden, vet du aldri. Du må få høre litt om hvordan disse hintene hang sammen. For det litt interessant. Du skjønte jo ingenting når du fikk bildet. Hint nummer en var jo det bildet av deg i A1 format. Hadde en morsom parodi på låten til A1 som heter Caught in the Middle, som da het Caught midt i mellom. Caught midt i mellom. Yes, og Ben har turnert Europa med barnekor. Thank you so much for being here. It's a pleasure. Thank you for having me. Ben Adam! Yeah!